Hver dag er noens første og noens siste på jobb i kommune- og helse-Norge. Det er kanskje ikke like vanlig med tale første arbeidsdag, men så er det heller ikke et helt vanlig fellesskap du nå blir en del av. Vi vet ikke akkurat hvem du er, hvilke forventninger du kommer med, eller utfordringer som venter deg. Men det viktigste vet vi. Verdivalget om å ta et større ansvar. Ved å jobbe for å skape trygghet for alle oss andre. Det fortjener mer enn en stor takk. Og derfor finnes KLP. For å ta ansvar for din pensjon og trygghet. Som Norges største og fellesskapets eget pensjonsselskap. I dag. Og for dagene som kommer. Velkommen skal du være.